av alle figurerne på Vigelands bro I Vigelandsparken I Oslo, så det klart Sinnataggen, det folkets favoritt. Altså. Der gjorde Vigeland et slags skup ved å lage denne figuren her, som jo noe vi alle kan referere til og kjenne seg igjen I, og så videre. En trassig guttebarn, eller trassig barn I det hele tatt, som liksom gir uttrykk for det gjennom kroppsspråk og skriking og roping og sånn som vi ser her. Sånn. Så han har jo litt frydefullt gått løs på dette her som et motiv. Og det en veldig deilig pause I alle de andre høytidlige og litt sånn morske figurerne som I parken der ellers også. Akkurat denne vi har her, det en veldig tidlig fra 1917, så lot han skissen sin støpe. Så dette jo veldig tidlig utgave av denne her, så det jo litt morsomt faktisk altså. Og den har jo særlig ansiktet her jo veldig detaljert og presist laget med øyne og munn og nesen og denne lille oppstoppernesen og hår og så videre. Dette ikke en gutt som kjent for å gre håret sitt akkurat, så her skjer det ting I trass, og det jo det som den blitt så kjent for.